Hei alle sammen, velkommen til en ny vintermapping-ding-video. Og i denne videoen kommer jeg også til meg litt mer crasher, så eller typ til jeg triller, for at det gjør jo nesten i hver avsnitt. Fast jeg synes ikke mer det alle, men ja. Og så soler, eller det har lyset solen også. Det er bare en bra fråga ifall det kommer å være snø lenge. Så at, jeg vet ikke hvor mange videos det blir med vinter. Men vi får hoppas att det blir många till. Vi får se helt enkelt. Men ja, vi får hålla tummarna. Tack och hej. Så ses vi i back. Ser du en film? Ja. Vad häftigt.